Det er viktig for demokratiet at folk kjenner til økonomiske lovmessigheter eller økonomiske mekanismer og økonomiske forhold, slik at de kan treffe informerte valg når de stemmer på politikere og politiske partier. Derfor er dette et viktig demokratiprosjekt i seg selv. Det er en unik festival i at med ett samlet tema, spredd på mange undertemaer, så samler det så mye folk, så mye interesse, så interessante synspunkter på ett og samme sted, og folk er like gode venner, kanskje bedre, etter de er ferdige med debattene enn de var før de startet. Men en lar motsatte syn stå mot hverandre, og det er en opplysende virksomhet.